Hei, jeg heter Bente Ovedie Skogvang, må nærme meg Bente Ovedie Skogvang. Jeg er fra Olmevagi, Mandalen i Nord-Troms, og jeg jobber som hovedtillitsvalgt og leder på Høgskolen i Innlandet, og så er jeg varamedlem i hovedstyret i Forskerforbundet. Mine aller viktigste saker som jeg er opptatt av, er det som har med, jeg har en enorm rettferdighetssans. Så jeg er jo veldig opptatt av at det skal være gode arbeidsbetingelser for ansatte. At man skal slippe å jobbe masse på kveldstid og i helge for å få tid til det som er primæroppgavene i akademia. Jeg er også opptatt av rettferdighet uansett hvilken sektor det gjelder. Og enten du jobber på institutt, du jobber på universitet, høyskole, eller du jobber i arkiv, museum, bibliotek, så er det viktige områder for meg. Så den overordnede viktige biten for meg er rettferdighet og gode rammebetingelser for den enkelte ansatte. Og jeg har jobbet med det i mange, mange år. Jeg har vært tillitsvalgt på Høgskolen i Innlandet, tidligere Høgskolen i Hedmark, siden jeg startet å jobbe der i januar 2005. Og har etter hvert også blitt hovedtillitsvalgt i de to fusjonerte høyskolene, mellom Høgskolen i Hedmark og Høgskolen i Innlandet. Og har da vært heltids hovedtillitsvalgt da de siste årene. En periode så kombinerte jeg det med å også veilede spesielt på master og doktorgrad. Mine fagområder sånn ellers på høyskolen er jo innenfor sosiologi, samfunnsvitenskap og også faglig utdanning i kroppsøving og idrett. Så min doktorgrad er fra Norges idrettshøyskole. Og også der var jeg opptatt av rettferdighet og forskning med tanke på endring. Så jeg har forsket både på kvinnefotball spesielt, men fotball også, kommersialisering, profesjonalisering og mediedekning. Opptatt av rettferdighet i forhold til like rammebetingelser og like forhold for kvinner og menn. Men også de siste årene så har jeg forsket mye på betydning av det å tilhøre en annen etnisk gruppe enn det etnisk norske. Så da har jeg jobbet spesielt med forskning på festival og hva festival betyr for urfolk, da samiske festivaler spesielt. Så det har vært og er viktig for meg. Og også når jeg har vervet mitt i hovedstyret, så er mangfold, kjønnsbalanse, likestilling utrolig viktige områder for meg. Og ellers så tenker jeg jo altså at nå er vi jo i en fase hvor det settes litt fokus også på urfolk i Norge, og vi er samer. Jeg er jo også en minoritet kanskje, eller en del av den fornorska delen av det samiske samfunnet. For jeg er kystsame, så de fleste spør meg om jeg kan om reindrift, men jeg kan ikke så mye om reindrift. Jeg er en sjøsame som kommer fra Olmevagi, og det var også den delen av samiske befolkningen som ble raskest assimilert og fornorska. Og i dag så feirer vi jo samenes nasjonaldag, så da vil jeg jo si til alle sammen, tenk litt nøye på at også det landet her har hatt et mangfold alltid, og vær genuint opptatt av både mangfold som har vært blant urfolk og i evinnelig tid, og også at det finnes et mangfold som har vært i særdeleshet i nord, men som i dag også er over hele landet, og også inkludere både de som kommer ny til landet vårt, men også egne minoriteter, som i særdeleshet urfolk, men også andre minoriteter i landet. Så på selveste samenes nasjonaldag så vil jeg ønske alle sammen riktig god feiring og lihkku beivviin.